Hallo alle sammen, Sandra her, Nina der og Elise der. Og denne uka på Daily Vloggers TV så har vi dyreuke. Så vi tenkte vi skulle gjøre 3 minute animal makeup challenge. Da setter vi klar 3 minutter fra nå. Jeg føler ikke jeg har gjort noen ting. Tid ut, stopp! Legg ned sminken! Hvis du klarer å gjette hva for noen dyr vi prøvde å se ut som, så skriv gjerne der nede. Skriv også gjerne hvem dere synes var best, eller kulest, eller mest Nina. Men utenom det, så snakkes vi veldig snart. Ha det bra!